Og vi har da pekt ut flere områder i kommunen i nærheten av kollektivknutepunkter, som vi da og en god og kram snøball. Og hva skal du ha? Så blir det litt snøball til. Kjempebra. Veldig bra. Vi skal få blodsirkulasjonen i gang i hele kroppen. Og da begynner vi med å stryke hendene mot hverandre. Og når vi er gode og varme, så tar vi med oss den varmen utover kroppen. Vi begynner med armen, opp på skuldra, og bak i nakken. Og bedre dag for dag. Bedre og bedre dag for dag. Du skal more deg og smile, selv om andre slipper land. Jeg gikk meg over sjø og land, der møtte jeg en gammel mann. Spurte så han sagde så, hvor hører du meg hjem? Santa Lucia.